Hva? Se på oss, du. Du og jeg er liten ute på eventyr igjen, akkurat som i gamle dager. Ja, dette er ikke noe forsoningsgreie mellom oss, du. Hva skjedde klart? Husker du en jente som fikk gnister i øya hver gang jeg fortalte henne om all verdens hemmeligheter? Akkurat samme nysgjerrighet som mora di. Skjedde noe? Jeg ble voksen. Å, kom igjen. Hva innbiller du deg her, Nora, at vi ser etter? Hm? Det du foreslår, det er bare fantasi. Dinosaurer var også ansett som fantasifigurer. Det er unnaturlig. Nei, det er natur! Gjort av jord og stein. Fra fjellet kom de, og jorden steg de opp. Hm? Hva er det? Den lukta. Ja, jeg vasker meg på lørdager. Nei, det er hypernatur. Hypernatur?